Og så skal vi ta imot to gjester til. De kommer fra Stavanger. Og det er en by som jeg vet at... elsker du Stavanger, Kim Bodnia? Ja, jeg blir sittende. Du blir sittende? Ja. Og snakker litt Stavanger. Du vil gjerne være med på Stavangerfesten vår. Det skal du få lov til. Takk. Det er jo sånn at Stavanger lenge var en by som vi primært forbandt med olja. Men nå, gradvis, så er Stavanger blitt et sted som vi forbinder med fantastisk musikk og med førsteklasses litteratur. Og det er mye takket være gutter som Tore Renberg og frontmann i Kaizers Orkestra, Jan Ove Ottesen. Og nå er de her, og nå skal vi juble dem inn. Her er de! Hei! Velkommen hit! Takk, takk. Begge to, litt på sånn spesielt veiskille i karrieren. Du er akkurat klar med en ny roman, og du har akkurat satt punktum for Kaizers Orkestra med et brak sist helg. Det skal vi snakke mer om. Men først litt om Stavanger, byen deres. Hva slags selvtillit hadde den byen da du vokste opp? Da jeg var liten, Anne Lindmo, så sto Stavanger med lua litt i hånda. På tross av at jeg hadde funnet olje, sant? Ja. Så var det var nok et etterslep fra før. Det var litt sånn, unnskyld at jeg er til, og vi er jo ganske små, og vi har ikke klart det så bra som Trondheim og Bergen, ikke minst, og Oslo selvfølgelig. Og det preget den byen. Det var gammel kristendom og litt sånn trangt. Vet du hva som er et godt eksempel på det? Det er den Stumpa-serien som gikk på TV hos oss når vi var små da. Ja. Og det var jo folk som, de hadde jo satt den sammen som skulle representere hele Norge da. Ja, for det var gutter fra hele landet. Ja, det sant. Det var Bodø og Berg, ja, forskjellig. Ja. Og han fra Stavanger, han snakket ikke stavangersk. Hvor kjip kan du være med folk? Ja, du snakker ikke stavangersk engang. Hva snakket han? Slags sånn, hva ja, nei, de hadde plukket en eller annen fyr fra Vennesla eller noe. Det er veldig fornærmelse. Så, ja, det var skikkelig kjipt. Kan du tenke deg hvor feilt det var for oss? Du kan føle på det. Vi satt hjemme der i Stavanger, og så snakker han litt sånn bløtt som det her. Og Stavanger. Herregud. Det er jo skandale. Ja, det er skandale faktisk, ja. Og den ble først trett frem nå. Og det var på en måte, det fantes ikke noe munn og mela, det var ikke noe musikk. Altså, jo da, jeg overdriver litt, selvfølgelig var det det. Vi hadde Stavanger Ensemble og Mia Gundersen og Erik Thorstvedt og sånn, men det hadde liksom ikke løftet seg. Det var ingen som solgte ut. Hvor mange kvelder var det på DNB Arena? Slutt. Han er beskjeden nå. Men det var en slags festival når Kaizers Orkestra tok farvel. Tre kvelder på rad, og du sto der, vi har noen bilder av deg. Var det ikke tre kvelder? Var det tre kvelder? Det var åtte, Anne. Var det åtte i Stavanger? Thank you. Okay. Så, men de måtte være siste. Ja, ok. Åtte kvelder på rad har dere altså tatt farvel, og du var til stede på en av konsertene, sto på første rad, vi har noen bilder av deg, hvor du skinner som en sol, står og holder datteren din i hånda, og jeg tenker, vokser hun opp i en annen by, i et annet Stavanger, en by med litt mer sånn opp? Ja, opplagt. Den byen hun vokser opp i, den er søkkrige, ja, og den er, ikke sant? Den byen Kim Bodnia har bor jo nesten hos oss, han er jo blitt en Stavanger-borger. Du bor der, jeg bor der, det er en by med selvtillit. Med stål i ryggraden, er det ikke det? Jo, absolutt. Ja. Og det kom efter, jeg begynte å komme der. Ja. Jo, men altså, dere har vært med på å løfte byen deres. Du har vært med i en masse også oppsving på film og teater som har foregått i Stavanger, og du har gjort deg gjeldende med ditt forfatterskap og også løftet byen. Tør du å være litt stolt av det? Ja, come on. Jo, men jeg tror nå... Nå tør vi å tro at vi kan bli noe i Stavanger. Det gjelder jo kidser som kommer opp også. Alle de tror jo de skal bli noe. Nå kommer vi fra Stavanger. Vi kan godt komme fra Stavanger og få det til. Og til slutt så får du sånn som Kim som kommer på besøk og får det som sin favorittby. Og det er ikke tull. Det veier litt det. Det er litt kult å få stjerne fra Danmark og København og synes at lille Stavanger er den kuleste byen i Skandinavia. Det som jeg tror, det er at du hadde jo selvfølgelig oljeeventyr gående fra slutten av 60-året, og det økonomiske oppsvinget. Det mangler på en måte det skikkelig kulturelle identitetsfølelsen da. Det var musikken. Han sitter der. Det var litteraturen. En av de sitter her. Og så var det filmen. Som
Kim Bodnia ble invitert inn av de beste Stavanger-regissørene. Ja, det må man si. Altså, det å komme til Stavanger var jo en fantastisk opplevelse, fordi den opplevelse som I har, var der jo ikke for meg. Når jeg kommer til en by hvor der er så fantastisk kulturmuligheter og kulturpersonligheter og dyktige folk over det hele, så var det jo en gave for meg å komme der og være så velkommen som man er når man kommer til Stavanger. Men I hadde jo en kæmpe base i forveien av dyktige filmfolk med, og musiklinjen, teateret, både for børn og voksne. Sveriges, undskyld, Norges største teater for ungdommen, for børneteater, ligger hos jer. Ja. Så der var en energi som var utrolig. Det som er, ja, det er sant, og det som er fint som har snakket om så mange ganger, det er jo det i Lille Stavanger, så får du et samarbeid på tvers av kunstformene. Det så det er derfor vi sitter her, en forfatter og en musiker, og du bor ved siden av videoregissører og folk som kan foto og folk som jobber på teater og sånn. Ja. Det er en telefon, så får du et fint samarbeid med hvem som helst i Stavanger. Og det blir liksom kortreist kreativitet, kan vi kalle det. Ja. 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 Nå må vi snakke litt om Kaizers Orkestra, fordi det har vært et unikt band. Blant annet fordi dere hele veien har jobbet med veldig svære mål og etter ganske strenge planer. Det gjaldt både oppbyggingen, men også avviklingen av Kaizers Orkestra har vært planstyrt. Det er jo litt spesielt, for de fleste rockband går jo i stykker fordi at noen begynner med narkotika, eller begynner å hate hverandre, eller blir forelsket av Yoko Ono, ikke sant? Altså, et eller annet sånt. Et eller annet sånt skjer. Men dere gjorde det etter en nøye gjennomtenkt plan. Fortell om det. Ja, det handler om at vi skulle egentlig bare lage et 10-årsjubileumsalbum til 2011, og da var det jo 2-3 år før det at vi satt og komponerte på det. Så var det så mange sanger som kom at, og alt sammen var bra. så vi måtte lage 3 album. Og da var avtalen den innan de bandet at la oss gjøre 3 stykker, det blir en trilogi. Og så slipper vi jo de etter hverandre i en 3-årsperiode, og så turnerer vi mellom. Og da blir det veldig intenst og aldri fri. Men det tar bare de årene, og så er det slutt etterpå. Hvis vi følger den planen, og du lykkes med det ene, og det andre tar det tredje, og så videre, så vil vi være cirka der vi var nå når vi slutter. Og det som er fascinerende å se tilbake på nå, det er at 90% av de planene vi la for 5 år siden, det er det vi nettopp nå har gjort i 5 år. Så jeg pleier å ha den filosofien at vi har 1000 planer, og det er kanskje bare 800 av de som går i oppfyllelse, men det er ganske mange. Ganske bra. Så har du de som ikke... Du har 1000 planer for veldig mange, sånn. Jeg har 10 planer. Men du har 1000. Ja. Men det motsatte er jo hvis du bare liker ikke å legge så mange planer, du tar litt så du kan, og så får vi se hvor mye du får gjort. Og de folkene der, de får gjort kanskje bare 200 ting. Ja. Så det er mer for oss 500 flere ting enn det. Ja. Ja. Men dette har vært liksom strukturert og ordentlig. Og du har egentlig gjort litt av det samme med bøkene dine. For altså, i 2009 så satte du en tekst på trykk i avisa, hvor det sto en slags innholdsfortegnelse over hvilke bøker du skulle skrive de neste 5 årene. Ja. Og så regnet du da også frem til at du kom til å skrive etter planen 30 litterære verk før du skulle dø etter planen 76 år gammel. Ja. Jeg tror jeg blir litt eldre, jeg har funnet ut nå. Ok. Ja, det kjennes. Han har skrevet det fint. Vet du hva? Det kjennes. Ja, det kan jeg avsløre i dag. Vi snakker 86 minst. Ok, så du forandrer prognosen. Men altså, tilbake til det. Altså, hvorfor føles det bra å legge en så forferdelig høy liste? Jeg vet ikke. En skal respektere at kunstnere, folk som, arbeidsfolk generelt, har jo ulike ting som motiverer dem og som drar dem og trekker dem. Jeg får energi av ambisjoner og planlegging, og jeg klarer å utføre jobben min så utrolig mye bedre. Ja, den boken skal ut i 2013, og den skal ut i 2019, og han er helt like. Jeg kan ringe Jan Ove og snakke om noe vi skal gjøre, så sier han sånn, men dette er 19. Hva da, 2019? Ja, så sier han, dette er 19. Så sier jeg, nei, er det ikke 18 da? Ja. Mulig det, men da må vi stå på. Ja. Nei, men det er jo sånn med både musikk og forfattere vel, at det tar jo litt tid å lage dette her greien som vi driver å lage. Mm. Mange år faktisk, og derfor, det er jo litt av hemmeligheten bak det, at jeg vet jo nå her, jeg sitter, at jeg lager på sanger som det kommer til å ta for eksempel 3 år å lage ferdig, et knippe sanger. Altså så vet jeg jo at den musikken, den kommer ikke før om 4 år, for eksempel. Sammen med bok, det tar jo noen år å lage det greiene. Ja, ja. Altså, romanen som har kommet i år, Vi ses i morgen, kom den
Der du hadde lagt den. Akkurat den tikket inn, akkurat som skrev i Dagbladet da, for 4-5 år siden. Den tikket inn i 2013, og det skulle han gjøre. Så den lå jo der. Den klarte jeg å se. Ja. Du, Jan Ove, du er jo da i en litt sånn underlig situasjon nå, for du har jobbet altså, steinhardt siden begynnelsen av Kaizers Orkestra, og så har du jobbet om mulig enda mer steinhardt de siste 5 årene. Mm. Og så, uff, nå er det en sånn pause. Mm. Klarer du å tune deg inn og bli sånn nær og god pappa som vet hvor skjæroksene skal stå og når det er trening og hvem som liker Nugatti og er du liksom der nå? Jeg tror jeg klarer det faktisk og det er jo litt for det er, sånn er jeg som type da, jeg er ganske organisert og, det har vi skjønt og, ja, og jeg trivs hjemme ikke minst så da, men det tar jo litt tid å komme inn i det der med å få tid til å kjøre, levere, helse på andre foreldre, sitte en time og drøse mens du venter på at de danser, ja. Og at karaten skal ta slutt, og så er du på fotballen, og så er det foreldremøte, alt det greiene der. Ja. Det er ikke noe hemmelighet at det har jo forsømt i noen år nå. Men er du inne i det nå? Er du liksom sånn... Ikke nå i 14 dager etterpå, men i løpet av gi meg dette året nå. Ja. Så kan jeg jo inn i. Ja. Det tar tid. Det tar tid. Ja, du skal jo leve i det. Ja, det er jo et svært univers. Ja. Hvem er det du spiller håndball med? Hvor er det? Ja, har du byttet hall? Trener dere ikke der? Er det her? Ja, sånne det er masse greier. Hvordan er du? Er du sånn som klarer å holde rede på alt det mikrokunnskapet? Jeg er utrolig bra i øyeblikket. Så jeg kan gå inn der, og så tar jeg den situasjonen fort. Ok, nå er vi på turnen, ja. Det er dotter mi. Nå er hun ute og skal gjøre... Rab og flikkflakk, og der er de foreldrene som ser, hun heter Ja, sant? Det var Hege, ja, og det, så jeg der igjen. Men så kan det forsvinne litt, så må jeg neste gang må jeg reorientere meg igjen. Men jeg er bra når jeg bare får kommet meg der, men jeg husker gjerne ikke hva de har i lekser og sånn. Det skal de ideelt sett huske selv. Ja, det er vi enige. Ja. Det er vi enige. Men Jan Ove, nå er det jo ikke sånn at du skal bli hjemmeværende far og begynne en pappablogg. Altså, vi er jo ikke der. Nei. Du har jo selvfølgelig ny plan, ny horisont. Ting som skal skje. Og det som er målet ditt nå, det er rett og slett musikal, internasjonalt. Målet er hva da? West End, Broadway? Du må fortelle. Altså, før du spiller på West End, så må du sette deg opp hjemme i Stavanger. Så vi begynner der. Og hvis du er heldig, så kan du sette deg opp i hovedstaden. Det er Oslo. Hvis dette går bra, så kanskje vi får komme til København. Hvis det går bra, sånn går det jo. Det ene tar det andre, så kan du kanskje gå til Tyskland, Frankrike og så videre. Så har vi jo sagt at hvis alt det går bra, og det tar 10 år, så ligger jo enden av regnbuen der i andre enden, i West End eller Broadway. Men også Asia snakkes det om. Markedet som ikke du kommer på at du visste du drømte om. Men kanskje de drømmer om deg? Men dette er konkret. Altså, det er konkret på den måten, samme måte som når jeg startet Kaizers Orkestra, så var det konkret ifra første stund. Og da hadde vi ikke begynt den, og det var bare konkret sånn som vi snakker nå. Og så har vi ikke begynt. På samme måte er dette konkret. Det har begynt. Meg og Geir Sahl, vi jobber sammen om dette. Vi sparrer i lag med gode kolleger, venner og kjente, og tar til oss all den hjelp vi kan få. Med både det ene og det andre, og det tredje teateret, og ja, så det er seriøst. Men vi er realistiske, vi har en stor oppgave, og vi bare drømmer om å prøve å få det til. Så vi sier at akkurat som det var med å prøve å bli Norges største liveband, når vi var ingenting, så var målet altså, å bli Norges største liveband. Det var 99,9% sikkert at det ikke går. Så da var det interessant. Og det er 99,9% sikkert at vi ikke klarer, altså at vi klarer å lage en musikal som går helt til West End. Og da... Derfor prøver vi. Derfor prøver vi. Ja. Jeg liker det. Du har også gjort et bestillingsverk, rett og slett, må vi kunne kalle det, fra Tore. Fordi Tore sitter da og gjør ferdig sin nye roman, Vi ses i morgen, og da kjenner du på deg at du må gjøre noe helt nytt. Du vil ha en låt. Jeg vet ikke det, men jeg satt hjemme for 2-3 år siden, Anne Lindmo. Så tenker jeg plutselig til hovedet mitt, hvorfor gis det ikke ut singler til bøker? Så ble jeg sittende sånn, hæ? Hva er dette? Det var helt opplagt for meg at det burde gjøres. Det var akkurat som om alle romaner i litteraturhistorien burde hatt en singel. Ja. Ikke sant? Som om det var en glipp. Ja. Som om det var en glipp i alle menneskers hodet at ikke det var singler til dem. Så tenkte jeg på dette i 12-13 sekunder, og var enig med meg selv at det var fortsatt en fantastisk idé. Og så tenkte jeg meg om, i 12-13 sekunder, hvem er det som vil like å gå opp på et høyt fjell?
Hvem vil like en ny idé? Hvem vil kunne levere og synes at dette er interessant? Så da ringte Jan Ove, og så sier han, dette her er jeg med på. Det var ikke vanskelig å si ja til det. Det er alt som du sier helt sant. Det er kjempespennende. Og det burde være sånn at, kommer du med bok? Finn en for å høre singelen. Nettopp. Og resultatet av denne ideen skal dere altså få høre mot slutten av kveldens program. Det gleder vi oss veldig til. Nå, Kibodnia, så vil jeg si veldig mange ganger tusen takk. Vi gleder oss til å se deg i Broen allerede på mandag. Og så er vi også glad for at du er en så høyrøstet og kjærlig Stavanger-ambassadør, rett og slett. Tusen takk for det. To gjester til i denne festen. De er deltakere i en ny TV-serie som har premiere på NRK i morgen. Den heter Barnas restaurant. Og det som foregår i den serien er at vi følger seks unge kokkelærlinger gjennom 8 uker. De blir trent av en veldig proffkokk som heter Terje Næss. Og så er målet at disse ungene skal ta over selveste Grand Café og helt alene kjøre en helaften der for en restaurant stappfull av kresne gjester. Her er noen glimt av treninga underveis. Se her. Er dere klare? Ja! Hva har du målt opp for når vi skal ha da? Nei, jeg bare slumtar litt på slums. Vi er flink, ass. Ah, nei! Åh! Hva har dere gjort nå? Du har ikke tid til det her. Ja, vi har så dårlig tid nå. Du må begynne helt til nytt, så alt er feil. Har du tatt opp i sitron? Har du tatt opp i sitron? Sausen, Marie. Sausen. Har du gjort det før, eller? Kjempefine, da. Er du fornøyd? Velkommen til Barnas restaurant. Her er Anna og Sebastian. Hei, Anna. Hei, hei. Hei. Oh, velkommen hit. Takk. Dere så ut som dere var litt stresset innimellom der. Ja. Det kan vi tro. Gikk litt hardt for seg. Ja. Ja. Men altså, den helt første oppgaven som dere fikk på dette prosjektet her, det var å lage, altså, velge ut en meny og så lage den. Og hva var det dere valgte da? Til forrett så lagde vi ceviche av laks. Til hovedrett så lagde vi andebryst med en krudite og en sursøt saus. Ja. Til dessert så lagde vi en panna cotta med bringebærsaus, eller skulle. Ja, ja. Nettopp. Vet du hva en ceviche er? Jeg satt akkurat og tenkte på det. Jeg vet ikke noe av dette. Hva er en ceviche? Rask, hvis du kan bare forklare, Tore, hva det er. Ceviche, det er rå fisk, okay, som er lagt i lime. Og i lime så er det syre. Det er at det på en måte koker fisken. Ja, og du var, hvor gammel var du, sa du? 13. Men du, fortell litt. Hva var det som skar seg underveis når dere da skulle lage alle disse tre rettene? Mye. Ja, det var veldig mye. Det var jo ganske mye kaos og mye uenigheter. Og ja, det skjedde veldig mye som ikke skulle skjedd. Blant annet bringbærsaus. Ja. Den klarte vi å miste. Ja, det var sånn skrukork under på den blenderen. Så det var egentlig bare å nappe den opp, men man skrur og så tar den opp, så... Så rant det utover det hele? Ja. Det er sjokkerende greier. Ja, men hva gjorde du da? Redda dere den desserten likevel, da? Måtte improvisere litt, da, eller? Vi kuttet opp bringebær og la et lite myntebrød på, så det ordnet seg. Ja, for man må kunne improvisere litt, rett og slett. Ja, vi måtte jo regne med at... Det måtte jo skje noe. Ja, ikke sant? Og da må man være parat. Sånn er det alltid. Sånn er det. Ja. Da har du klar litt sånn mynte å slenge på. Ja. Har ikke du alltid klar litt mynte å slenge på? Alltid litt sånn basilikum på lur, eller... Ja. Men vi så jo her Terje Næss, som altså er den store sjefen deres. Han er ganske streng. Han er streng. Er du vant til at folk snakker sånn til deg? Altså, Terje var kjempeflink å lære oss. Han var kjempegod. Men det som var bra, det var liksom en selvfølge. Så det var jo ikke så veldig mye sånn
Det var bra, det kunne gjort litt bedre. Det var sånn, det var ikke bra, og det var ikke bra. Ja. Men hva gjør du med dine barn? Er du sånn ærlig på tilbakemeldingen? Sånn, ikke så fin tegning, jeg synes ikke det ligner på en gris i det hele tatt. Altså, er du... Ja, jeg tror jeg kan være det. Og så tenker jeg at jeg skal være veldig konsekvente nå, og så tenker jeg at det bedre for dem å... Men så blir jeg så soft, og så kommer kvelden, og så er det sånn... Så jeg vet ikke hvor konsekvent jeg klarer å være, altså. Men jeg prøver jo, vil jo at de skal nå sine egne mål og bli sterke og få god selvtillit. Så jeg prøver jo å være litt sånn, si hvor skapet egentlig står. Ja, være ærlig. Hva gjør du? Er du ærlig? Jeg er litt fan av å være konstruktiv, at du både gir ros til det som er bra, og så kan vi godt være ærlig og si hva som må bli bedre. Men altså, Terje Næss, han var veldig fornøyd med den cevichen som dere lagde, altså som var forretten. Betyr det at dere er gode til å jobbe sammen? Har dere liksom samme måte å tenke på? Nei. vi har veldig ulike måter å jobbe på. Ja. Men vi klarer å samarbeide veldig bra. Ja. Vi stoler på hverandre, og vi hører på hverandre, og da går det alltid bra. Han bruker ikke oppskriften. Jeg måler den til punkt og prikke. Ja. Oh, ja. Han slurver litt. Men altså, det at du improviserer, det er jo fordi at du allerede har ganske mye erfaring. Fordi allerede som 11-åring, 12-åring, fikk du deg jobb. Fordi du kjenner en kokk i Fredrikstad, der hvor du kommer fra. Så kom du inn der og fikk rett og slett arbeidsoppgaver. Hva har du jobbet med? Jeg preppet kjøkkenet om morgen. Altså kutte opp grønnsaker, blansjere grønnsaker, gjøre alt klart til service. Det var egentlig det jeg gjorde. Ja. Og lærte nye ting, sauser, kraft, alt. Og bare forsker og observerer mens du er der. Ja. Altså, vi har mammaen din med på benken her, Marte. Ja. Du, er det du som har dyttet på for å gjøre Sebastian flink på kjøkkenet og glad i å lage mat? I det store og hele så er han selvlært. Altså. Startet med noen sånne matblader på hytta. Og så nå er det alt han kommer over på YouTube, matprogrammer. Så jeg vil si det meste er selvlært. Og så håper jeg jo da at han har fått med seg noe. Hjemmefra også. Man kan skryte litt, da. Men hvor mange middager lager du i uka? Stort sett hver dag. Det er perfekt! Hva når du prøver deg på kjøkkenet, da, hva slags respons får du? Jo, av og til så må jeg bokstavlig talt skjære igjennom og si at nå setter du deg og lekser, og så skal jeg ordne maten. Sånn som her en dag, så kommanderte jeg en til å sette seg med leksene, og så tok jeg fram purra og begynte å hakke, og da titter han sånn, litt sånn oppgitt på meg. Så sier han, skal jeg lære deg å hakke purra? Men det er dårlig, hun kan det ikke. Nei, men det har noe med fingre å gjøre da, på kjøkken. Så for at man ikke skal kutte seg selv, så må man jo rulle tilbake fingrene sine og la kniven hvile på knoken. Det er ikke lett. Er det det som er trikset? Ja, for da kan du aldri kutte av deg fingertuppene. Med mindre noe stikker ut da, sånn som jeg er veldig flink til. Nettopp. Ja. Herregud, nå har vi lært noe. Visste du det? Altid kroke fingrene når du kutter purra di, Jan Ove. Det må du huske på. Ja, jeg var ikke så bevisst på det, men det ante meg at du skulle ikke ha fingrene rett under kniven. Har du lært noe? Men da, du er da kjøkkensjef hjemme, og så har du, Anna, vært kjøkkensjef i hvert fall to av episodene som vi skal se. Og da lurer jeg på hvordan, for da er du jo sjefen for alle de andre. Hvordan forbereder du deg da? Jeg er en litt streng sjef. Nei. Jeg prøver jo å se for meg hva slags ferdigheter barna har. Mm-hmm. Og hvis de syns noe, hvis de syns for eksempel at de ikke syns det er morsomt, så prøver jeg å gjøre sånn at de slipper å gjøre det, og heller gjøre noe som de har lyst til å gjøre, så ikke de syns det er veldig kjipt. Så du fordeler litt etter kompetanse på en måte? Ja. Og så prøver jeg å gi ros i stedet for negativitet tilbake. Mm-hmm. Ja. Så jeg prøver å gjøre sånn at de syns det er mye mer morsomt å lage mat, enn at de syns bare det skal være dumt å få dårlige tilbakemeldinger og bare sitte og høre på det. Ja. Så du tar det rett og slett på alvor at det skal være positivt? Altså god stemning på kjøkkenet? Ja. Hvordan er det? Har dere noen bra sånne... Altså, er det noen kommandorop? Er det noe kokkespråk? Du har jo bak, da. Som er... Bak? Ja. Ok. Bak. Bak.
Det er hvis noen står og kutter, for eksempel på en benk, og det er noen som går bak den personen, så er det viktig å si bak, ganske høyt og tydelig. Hva er det for? Fordi hvis den personen snur seg med kniven, så går det galt. Og eller hvis en person kommer bak noen med en stor kjele, for eksempel, med ting oppi, så den andre snur seg også, så går det galt. Så det er viktig å gi klar beskjed hvor du er, da. Kjøreregler veldig bra bak. Skal vi begynne med det? Ja. Bak. Der bak! Du, alle koker ikke likt, men du koker jo alene. Så du, bak! Ja. Jeg føler at dette å være på sånn kokkelag, det er litt som å spille i Kaisers Orkestra. Altså, det er å ha en god plan, se fremover, kommunisere, høre på sjefen. Samspill. Altså, alt det du sier høres jo helt fantastisk ut. Jeg synes du tenker helt rett, og veldig kjekt at du sier det skal være morsomt på å lage mat, for at det er jo opptatt at det skal være kjekt, det du holder på med. Hvis du liker det, da er det god sjanse for at det er bra også det du holder på med. Men dere to, dere hørte sikkert at disse gutta her prater om at de alltid har sånne mål. Altså, de har lange planer fremover. Hvordan er det med deg, Anna? Hvor gammel er du? 11. 11. Tenker du sånn, hva som skal skje når du blir stor? Altså, skal du jobbe med mat, nå som du har lært så veldig mye gjennom denne TV-serien? Jeg henger litt etter der. Jeg vil jo bli kokk. Ja. Men jeg vet ikke, jeg vil også bli lege, sykepleier, fastlege, jobbe i helsevesenet. Mm. Vil du bli fastlege? Kult. Ja, men det er veldig bra. Vi må ha gode fastleger. Jeg ser for meg at du kan gjøre det skarpt der også, virkelig. Men du har ikke bestemt deg enda, rett og slett. Nei. Okay. Men du har noen år på deg, kan vi ikke si det? Du har god tid på det. Ja. Men Sebastian, hva med deg? Har du planen klar? Jeg har jo planer om å bli kokk. Så jeg har tenkt å gå ferdig i ungdomsskolen, og så har jeg tenkt å ta videregående i Lyon i Frankrike. Rett og slett. For det er Frankrike som gjelder. Ja, jeg har ikke lyst til å ta kokklinja på Glemmen i Fredrikstad. Ikke et vondt ord om Fredrikstad? Nei, det vil jeg ikke ha, det vil jeg ikke ha, men jeg kan vel gå med på at man kanskje har større sjanse for å bli god med kokk hvis man holder til i Frankrike. Ja. Ja, det tror jeg vi kan være enige om. Jeg vil si Sebastian og Anna, tusen takk. Nå gleder vi oss til å følge med på Barnas restaurant, som også har premiere allerede i morgen. Jeg vet at det er to som kommer til å følge denne serien, og det er Tore Rønneberg og Jan Ove Ottesen. Og bare så dere vet det, så trenger man ikke å se episode 3. Tusen takk skal dere ha, Alba.